Vi hører ofte i mediene at folk blir presset på penger i forhold til ting som hacker har fått tak i på datamaskinene deres. Men kan det kan ikke skje alt for ofte, eller? Nei, man hører jo veldig sjelden om disse sakene. Og det er jo ganske god grunn til hvorfor man ikke hører om. Fordi det er svært få som blir utsatt for utpressing som vil fortelle om dette til andre. Har de gjort den saken som utpressingen dreier seg om, for eksempel surfet på porno eller delt andre typer informasjon, så innrømmer man jo at man har gjort det. Så hvis noen får en utpressingssak mot seg, der noen sier at vi vet du har surfet på dette her på nettet, og hvis ikke du betaler penger til oss, så kommer vi til å avsløre det. Ingen går da og forteller det til arbeidskolleger at vet du hva som skjedde meg i går? Jeg fikk denne e-posten der noen hadde funnet ut at jeg hadde gjort dette. Og ingen vil heller gå antagelig og anmelde til politiet, fordi at i de sakene så vil man jo tenke at da får alle vite om at jeg har gjort det. For det som er det interessante poenget her er, har man ikke gjort det, så er det bare slette hele henvendelsen. Da er det jo ikke noe farlig. Så det er kun når man tar tak i det og skal prøve å håndtere det, at faren er, for da har man faktisk gjort det man blir utsatt for eller utpresset mot. Så her er det da trolig store mørketall, fordi at det er da knyttet skam mot å fortelle det. Ja, absolutt. Men hvordan foregår da en sånn type utpressning i praksis? Ja, det er jo mange måter det kan foregå på. Men første er jo alltid å prøve å finne informasjon. Enten kan det være informasjon de bare finner på, i håp om at det stemmer. For eksempel denne situasjonen med at du skal surfe på pornonettsider, antageligvis noe mange har gjort, så hvis man får en henvendelse om det, så stemmer det med noe man har gjort. Eller man syr inn annen personlig informasjon som gjør at det ser troverdig ut. Men det kan også være at man faktisk har personlig informasjon, at man har klart å få tak i bilder eller annen type informasjon, altså surfehistorikk eller andre ting, som gjør at man sitter på litt kritisk informasjon. Og når hackeren har fått tak i dette her, eller svindleren har fått tak i dette, så vil du få en henvendelse. Der de ber deg om å gjøre handlinger, for eksempel gjøre handlinger mot andre eller mot arbeidsgiver, eller betale penger for å unngå at dette her blir spredd videre. Ofte da også med en henvendelse som sier at hvis ikke du betaler eller gjør handlinger, så kommer dette til å skje. At vi avslører det for venner og familie, eller at vi legger ut på en offentlig nettjeneste. Og et interessant poeng der er også at veldig ofte så vil man kunne gå flere steg. Og først så har man et enkelt, liten informasjonsbit som ikke er så kritisk, men så bytter man det stadig i mer og mer avansert og sensitiv informasjon. Gjerne om andre. Så du blir utpresset med at noen har noe om deg, og hvis ikke du avslører noe du vet om andre, så vil de avsløre informasjon om deg. Og da blir det fort vanskelig, for når man setter andres privatliv, dessverre litt lavere enn det man gjør for sitt eget. For å redde sitt eget skinn, så kan man ofte utgi andre. Og her finnes det jo mange, som sagt, eksempler. Noe kan jo være for eksempel at man har da surfet på porno, og får beskjed om å betale penger for å unngå at dette blir avslørt. Et annet eksempel, som har vært mye dessverre i det siste, er at man får et virus på maskinen sin, som krypterer alle filene. Det vil si at filene er ikke lenger tilgjengelige for deg, så alle bilder og dokumenter du har på maskinen din blir da låst. Og så kommer det opp en melding som sier at hvis ikke du betaler en viss pengesum, så mister du disse filene. Da vil de bli slettet borte for alltid. Og dessverre denne krypteringen er så god at det er ikke mulig i aller fleste tilfellene å få tilbake informasjon uten å betale for den. Og det gjør da at dessverre mange betaler. I noen tilfeller så er det sånn at ved å betale får man informasjon tilbake igjen, men man blir jo da et virkelig mål for nye utpressingssaker. I andre tilfeller så er det sånn at når man betaler, så øker bare prisen. Ok, da fikk de 1000 kroner, da vil jeg ha 2000, så vil jeg ha 3000, helt til du ikke lenger betaler. Og et godt tips, eller det virkelig gode rådet her, er man skal aldri noen gang betale utpressere. Det vil aldri være en bra løsning å betale for noe. Et annet råd er jo å prøve å unngå at utpressing skjer. Det vil være å tenke nøye etter hvis man får en henvendelse. Er dette noe informasjon som faktisk stemmer? Har de den informasjonen, eller satser de på at dette er noe som har skjedd? En annen ting vil være å unngå at det skjer ved å for eksempel ta backup av filene, sånn at hvis noen krypterer dine filer, så er det ikke så farlig, fordi du har en backup som du heller kan legge tilbake igjen. Men som sagt, igjen, det viktige rådet, aldri noen gang betal for et utpressingsforsøk.